dag, folkens. Ny dag, nye muligheter. Jeg tenkte, jeg driver nå med det vi gjerne oss kaller sesongstart på sommeren. Det er vega skal klores og skrapes før 17. mai. I dag er vi på fredag den 13. Nei, vi er på lørdag den 13. gudskjelov. Og nå har vi skrapet. Og vi skal kjøre på klor. Nei, vi skal ikke kjøre på klorkalsium nå. Vi skal kjøre på MG Kombi. Det er der det heter nå. Da vi ser om vi klarer det. Samtidig så skal jeg nok få oppsummeringen. Ifra vintersesongen. Ah, kom igjen. Må jeg ut at en gang til, da blir jeg sur. Jeg blir sur altså, bare sier det. Jo. Vi skal ta... ta oppsummeringen på vintersesongen mens vi kjører nedover til der vi driver. Vi skal da, ja, som jeg sa, ta oppsummeringen på vintersesongen. Vi skal gjøre dette først. Vi har 1000 liter, og vi har 1400 liters strøkasse. Får vi se om vi får dette til å samspille. Jalla! Vi ser hvor tung den er da. Vi vet jo hvor tung den er. Vet ikke, 11-12 kilo kanskje. Jeg kjenner vel at den har den i lasteren, men ikke. Ikke sånn enormt. Lasteren på toppgjengen. Jeg tenker som egentlig det med at det plis ikke sprekk. Hele bånd revner, for eksempel. Da kan den godt siden ha kostet bort mange, mange penger. Vi setter den litt ned på bakken så den får roa seg litt, for nå ble den litt for fresk her. Jeg har hemmeligheten med å strø sånne ting i strøkassa, det er at du legger et lite lag med strøgrus i bånd. For når du skal kjøre litt med det, vet du, så vil det renne ut til strøkassa. For den er ikke 100% tett. Så det jeg gjør da. Det er... jeg legger et par spader med strøgrus i bånd på den. I bånd på strøkassa, for da ligger den og da dekker, og så holder seg på plass da jeg
tørst. Har nesten ikke drukket hele dag. Så holder det seg på plass til jeg begynner å strø i sofa. Pluss at jeg strammer inn alt jeg klarer, for kassa mi er gammel, så jeg har laget et sånn, skjært ut et sånn ekstra hakk, sånn her ligger helt attatt. Og da klarer jeg å få 1000 kilo på godt på en 700 meter med vei. Det gjør jeg da. Da skal jeg finne kniv og en spade. Hansker. Kniv. Å, så jeg ikke noen kniv her da. Den lå i garasjen, den da. Garasje! Egentlig. Når han driver og fyller opp dette svineri, så skulle han ha brukt... skulle han ha brukt sånn maske, støvmaske. Men nå er jeg aldri kjent for å være smart da. Aldri skøter på meg da. Hei, litt grøve kønn her nå. Fytte rakkeren. Føler seg oppvindus for at det svinner i her. Holy fuck! Enda et store flak, da! Ja, ja. Etter en ovid.
Kvitt gull. Det gikk det akkurat. Ekkelt. Disse hanskene er ekle. Står sånn at vinden ikke blåser deg midt i trynet, denne gugga. Så er det innenfor. Uten støvmaske. Så vidt. Men faen ikke noe mer. Jeg lagde jo så klart litt drama på Facebook i går, for noen som er venner til meg. Jeg skrev litt om gangen i innkasso og slik på brøyteregninger. Dessverre så har jeg noen som ikke har betalt for seg. Og der da, de har masse som ikke betalt ifra. På meg så får du, har vi avtale om at den får faktura en gang i måneden.
Og det er jo også litt for å slippe unna disse som bestiller brøyting og som ikke har noe mening om å gjøre opp for seg. Nå er vi ute etter å ta folk på noen som helst slags måte. Men det er noe slik at har du bestilt en tjeneste, så må du liksom gjøre opp for deg da. Så jeg skrev litt om gangen i det. Og det var ikke tagget noen heller, men litt min opplevelse da. Det var jo noen som tok det. Det er dårlig, men nå er det noe slik at jeg til sjuende og sist må sitte. Nå har det jo gått rundt 80 dager, kanskje det er mer. Før siden de sluttet å betale regninger, og så ble jeg sittende da. Går det en måned, så sender jeg inn til inkasso, ikke sant? For da har jeg gjort det jeg kan gjøre. Da har jeg sendt purring. Jeg har sendt betalingspåminnelse. Og jeg har sendt en purring til. Og når det ikke skjer noe etter 3 ganger, da må jeg sende det til inkasso. Nå var jeg... Det så stygt ut som midtvinter, så at det skulle bli flere som sleit med å betale, men nå er jeg heldig, så nå er det vel bare 2, tror jeg, som har gått til inkasso da. Men det er klart, 2 måneder. Faktura for 2 måneder. I det på denne vinteren her, det er fort en 8000 kroner pluss 8000 kroner. De er som en lige mellom 4 og 5000 i måneden, ikke sant? På de største plassene. Privatplassene da. Og det er... Ja, det var noe litt om min følelse til at det ikke var så kult da, å godkjenne at det skulle gå opp noen som helst, for det er jo dit det har kommet nå, for nå har jo inkassoselskapet ringt og pudret og uten å få kontakt, ikke sant? Så da går det dessverre til inkasso. Så i går så tok jeg, godkjente jeg at de kunne gå videre til noen som helst. Og det er så dumt. For jeg skjønner at folk kan få dårlig råd nå i resten av det. Så alt du trenger å gjøre er å slå på tråden eller sende meg en melding hvis du ikke vil prate om det. Hvis det er virkelig krise, så kan du fatte ut en måned. Og delt opp har vi gjort mange ganger. Helt ned et par hundrelapper i måneden liksom, men folk blir ferdig med det. Men når folk ikke engang ringer og gidder å ta kontakt, og snur seg når jeg kjører forbi dem og slik etter veien, da har jeg ikke noe valg. Det er fort 20 000 kroner vi prater om, vet du, rett i dass hvis den skulle ettergå. Og det er ikke bra. Ikke på et nystartet firma som trenger hver krone, og jobber hardt for å få ting til å gå rundt. Selv om vi har det travelt nå, så er det jo ikke automatisk slik at vi... Det renner over med jobb. Og til oss selv. Det var ikke sant. Klarer jeg litt på denne. Levde i håp om at det skulle gå bra, ja. Noen ganger. Så brura. Noen ganger så brura, ja. Noen ganger så er det godt å være meg. Jackpot på første. Oi! Tung som et helvete. Jackpot på andre. Dagen blir bedre og bedre. Jeg skal døtt inn i. Skal vi se. Rød på minus. Sånn er det i regnskapen i så fall, når vi har pratet om peng. Hva er det med å sitte nå? Det har vært nytte. Der! Beklager at den er så møkkete nå, men jeg har ikke fått vasken enda.
skal ta. Ups. Skal ta en ordentlig vårrengjøring på den når jeg er ferdig med den her kloringen. Det er godt å få til det her, hvis ikke så ruster det nå så hinsides. Da er lyset på, strøkassa på, og alt andre er på. Og det lyser. Slettes ikke ille. Og for å bevise at om meg så får du det du betaler for, så måker jeg dette oppåtti. Jeg kan ikke drive og stjæle til losset. Så leis. Så skal vi gå ned og hente presshevninga. Hei, hei! Er det Ludvigsen? Er det veldig Ludvigsen? Er det ingen som har koset med deg hele dag, eller? Er det ingen som har koset med deg hele dag? Mor er borte. Far har vært borte. Og skal borte. 2-3 timer til. Ludvig, så skal vi slå på avresten til dagen på sofaen. Sofa og Netflix. Jo, Ludvigsen har sofa og Netflix. Ja. Sofa og Netflix. Da er vi ferdig med denne jobben. Ja. Bing. Her er det godt å være dyr. Om det er katte eller bikkje. Nå har vi ikke bikkje lenger, men til gjengjeld så har vi 3 katter da. 2 grasklippere. 2 snøfresere. 3 med traktorfreseren. 4. Her står det jogge nå. Skispås. Har ikke kondis heller om. Gaffla. Ta med halsdyr, kanskje. Trappen ned litt. Sånn. Dra en toppstage. Sette på damping. Så går den ned litt av.
damper den bare helt oppe. Det gjør den vel sikkert, ja. Sorry, min feil. Hadde ikke lest instruksjonsboka. Litt mer av det jeg må i så fall. Ah, boy. Da blir det godt med en dusj i kveld. Nå har han sånn magnesiumklorid over hele trynet og kroppen og alle steller. Sånn, ja. Der. Lys på. Lys i fronten. Hvor mange er som har ringt nå? Den er 17, den er grei. Jeg får ringe opp at... Eller om du ringer opp at den som har ringt meg. Det er vel noe gravmaskinprat, tror jeg. Og jeg hjelper gjerne der jeg har muligheten, men det må kan ikke gå. Gå utover... Jeg kan ikke gå utover... jobben min. Jeg svarer når jeg kan. På sånne ting, for det er jo... Det er jo gjennom YouTube de har funnet meg, så jeg føler jo jeg har litt ansvar for å... svare dem også. Og vil de ringe og prate opp meg, så er det veldig koselig. Skal vi se. Vinteroppsummering. Nei. Litt brutalt sagt, så har vi kjørt 444 timer i vinter. Det stemmer jo ikke, for nå har jeg vært litt rundt omkring på andre jobber, og det har vært litt kjøring før snøen kom. Så hvis vi sier 350 timer, så har vi da noenlunde riktig tal. Det er det jeg har kjørt på ruta med i år, 350 timer. Det er jo sinnssykt mye. Vet du, før jeg er i Oslo-rute for eksempel, sentrumsrute, så er det kanskje... Ikke så mye. Jeg har noe så heldig at jeg har betalt for turen. Vi har brukt 2178, så hvis vi sier... Ja, han ligger på... Så vidt over 5 liter i timen med Dun 240 TF fra Cern. Så det, vi har brukt... Jeg vil tippe vi har brukt 1800 liter, kanskje. I vinter. Vi har hatt nesten 13.000 kvadrat med plasser. Hva var det da? Kjørte jeg over talgappen min. Vi har hatt nesten 13.000 kvadrat i vinter. Vi har lagt inn anbud på kommunal brøyting, som vi får svar på i slutten av mai, tror jeg. Jeg tror vel egentlig ikke jeg får den. Det er vel ikke så ofte du har så flaks at du rett og slett får vinn anbudet ditt på første forsøk. Men jeg kan ikke drive med den der sinnssyke kjøringen jeg driver med nå, i vinter. Så jeg har sagt opp et byggefart. Så hvis noen er ute etter et byggefelt i Gjøvik-området med 10 pluss kunder, så får de bare ta kontakt. Så kan jeg formidle videre kontakt. Jeg sæler litt av noe slik. Jeg har bare sagt opp, og så får de ordne. For det vi har i kontrakten at det er oppsigelse før 1. mai. Gjensidig der da. Hvis de ikke vil ha meg, så må de si opp før 1. mai. Og det samme gjelder jo meg, så jeg har fått brev i posten om at jeg ikke kunne
kjøre for dem nå til vinteren, for nå må jeg prøve å samle meg og konsentrere meg om det som virkelig teller. Og det jeg vil drive med. Det kan godt hende jeg kommer til å tjene noen kroner dårligere i vinter, hvis ingenting går som planlagt. Det, men det skal jeg leve med også. Så da. Jeg har 22 bornenheter på Hanna, som jeg forhåpentligvis får, ja. Kanskje. Han vet jo aldri før han får skrive kontrakt, men det er noe som det er. Vi har ikke hatt noe særlig UL i vinter. Vi har hatt litt opp og fram på verste. Egentlig etter jeg kjøpt den, for bremsa har vært litt ugreie. Når jeg kjøpte den, så var det dårlige bremser på, når det var tilbakekalling på bremseaktuatorer på den. Så to stykker, da. Og de bytte den før, de to før jeg fikk den, og så ville ikke traktoren bli... De fikk ikke tall av seg bremser. Og de var lufte, og pedalen ble mjuk etter en liten stund, ikke sant? Så, men endelig da, så fant de ut, de bytte jo alt som var å bytte utvendig på den da. For de var sikre på at det var utvendig og ikke innvendig, så de bytte jo bremseaktuatorer på tilbakekalling, og så bytte de hengerbremseblokka. Og de bytte bremsepumper, og det ble ikke bedre, ikke sant? Men til slutt så hadde de vel opptaget at de hadde fått feil på spesifikasjonen på strammingen opp til sære pumpen. Nei, åtta seg bremseaktuatorer, så det var, de hadde gjort noe feil der. Så når de fant et feil, så ble det bra med en gang. Men han har vært, de har vært opp mot meg, og jeg har kjørt den utover noen ganger og slik da. Så det har vært litt av til å klabbe og bad, men alt i alt har det vært bra. Jeg har hatt to feilkoder i vinter. Den ene var på lavt trykk i høytrykksdel på dieselsystemet. Og da reduserte den jo kraft, så da kom jeg jo ingen veier. Det var noe så enkelt som diesel i forfiltret. Så det var noe en bagatell. Og så når jeg var halvvegs nede i dalen her på ruta mi en dag, så sluttet tilten på lasteren av virket. Det var på dagtid heldigvis da, så jeg ringte verkstedmesteren jeg på Lena Maskin og forklarte problemet, og så knotet han litt i dataen sin, og så fant han ut at det antageligvis var dårlig kontakt på en føler, eller sånn, ja, det var dårlig kontakt i hvert fall. Og der kom til at de rett og slett hadde vært opp til den kontakten, og de hadde bytte hengerblokka, bremseblokka og hengeren. Så da hadde de nok vært alltid baki der, så de hadde ugreide kontakt. Så jeg fikk vete hvordan kontaktet var, og dytte den på plass, så ble den koden borte. Og så ja, så har det gått smertefritt. Det bruker diesel, og det bruker AdBlue, men ikke noe til å knote. Nå kjører jeg jo langt og hardt, så han regenererer ikke veldig ofte på vinteren. Heldigvis for meg, da. For det blir jo fort problemer med det, jeg har skjønt, så... Men det er gull når det virker, da. Så da! Jeg kjørte et par, tre ganger. Alle ganger unntatt én har jeg klart å klore meg oppått på selv. Men andre gangen, så da, den siste ene gangen, så da klarte jeg det ikke. Da måtte jeg bite i eplet og ha forredning. Ringte forsikringsselskapet mitt og ble automatisk rett over et vikingredning, ikke sant? Og bestiller der. Og så de kommer og dreier meg opp, at de er oppe på 5 minutter. Jeg stod veldig skapt, så jeg hadde egentlig ikke boller nok til å driver og knoter meg selv. Så jeg valgte å ringe da, redningen. De kom og dro meg opp, og nå, for en måneds tid siden, så kom det faen med faktura fra Viking. For da viser det seg at det er trygg forsikring. Jeg vet ikke hvordan det er med andre, men
trygg forsikring har ikke veghjelp på traktorer. Så da måtte jeg betale hele redningen selv. Fra Gjøvik til Smemon, 5 minutter vinsjøarbeid og hjemmatt, koster meg da 10 000 kroner. Det er litt sånn man blir veldig frustrert da. Og forbannet. Og der fikk uheldigvis han døden på forsikringsselskapet høre. Da jeg rølte på helvete på det, det var for noen slags tull. For jeg kan bli litt sint. Spør hun der posten, hun der dame på postens kundeservice, som påstod at ikke pakka mi ikke var, kunne bli levert, for jeg ikke hadde vært hjemme når posten hadde vært opp meg. Uheldigvis for hun dame, for da var den sent i retur. Uheldigvis for hun dame, så visste jo jeg at vi er ikke den siste på postbilruta, så den drev jo fremdeles rundt oppi dalen her. Så jeg fortalte rimelig kjapt at hun kunne bare ringe postmannen og få han til å komme innom meg. Og datta trodde jeg etterpå før jeg virkelig mølle meg opp, så hun var nesten på gråten, men pakka kom. Ja, faen, noen utrytt å være hårsår om at skal du drive sammen med meg. Jeg kaller deg en spava og driter deg ut, så får du kjeft, og så får du komme over deg. Liksom. Sånn er det bare, det fungerer her. Vi kjører litt sakte, for vi har jo fantastisk gode veier i Norge. Oh boy. Jo, jeg har en ting til som har gått feil med traktoren. Dampinga mi er borte på lasteren. Det er derfor det går veldig sakte nå, da. Ja, det var vel vinteroppsummering. Alt er veldig kul vinter. Det er jo første vinteren ever med så mye brøyting. Ja, før om året så har jeg meg som hatt rundt 50 000 i inntjening, og nå har jeg meg som, ja, sier seg selv, men har kjørt 350 timer, at det blir noen penger til det også. Jeg kommer ikke til å si hvor mye jeg har tjent i vinter. Jeg har tjent mer enn en god Oslo-kontrakt, for å si det sånn. Så får jeg ikke google det frem til det selv. Jeg synes det er ok, og jeg sitter faktisk opp med... Kunne ha søvd at meg mer. Ja, absolutt. Jeg kunne vært flinkere til å prise meg, men... jeg sitter opp med penger. Godt med penger, så det blir rom for investering. Og jeg har ikke noe behov for å... Jeg putter pengene mine innen til firma, ikke sant? Det er det jeg gjør. Det er sånn jeg driver. Så målet er jo nå å få tak i en ny gravemaskin. Den som har ført meg, jeg vet jo sikkert at jeg har hatt en Sino XN09. En cylindre sånn Kina-maskin. Målet mitt nå er å få en større maskin, da. Som kan være med i vedproduksjonen da vi begynner på den når jeg er ferdig med det siste rushet her. For da har vi en maskin som kan legge på stokkbordet uten at jeg trenger å flytte traktoren som står med kappsag og kløyver på. Så det er jo der penger skal gå inn, at det er meningen. Jeg må ha noe litt sånn småting på maskinen og traktoren som skal fikses. Damping og litt. Er det noe som videre er lasterdampingen, tror jeg at jeg vet om akkurat nå. Og så må jeg jo betale litt, sette og ta skap og MVA og alt det tullet da, men mye av penger går inn til firma. Jeg har også investert mye. Sånn kanskje. Nå kjører vi, jævlar.